skaffe en kråkejevn runde. Helt, helt nice and easy, og det der med fart og sånn. Føler at det blir for langt, så snur du bare og jobber tilbake til tempo, og så møtes vi rundt. Jeg vil ligge bak ut uansett. Etterpå skal vi kjøre noen drilløvelser nede ved broa der. Og så kjører vi 8 ganger 3 minutter. Da har jeg med fløyte. Hver trener, hver god trener har alltid en fløyte. Det har jeg aldri brukt, så den blir det fortsatt litt by i dag. Da vet dere når det er pause. For dere hører dere. Ja, et minutt pause imellom. Først så tar vi en joggerunde, og så tar vi liksom litt med taktisk underveis. Er du ferdig? Fotograf?